Er du på jakt etter en ny dress? Da har Pene Menns Dresser akkurat hva du trenger. Pene Menns Dresser tåler alt når du stresser. Om dressen ikke tåler alle påkjenninger, får du pengene tilbake. For 10.000 kroner. Om du ønsker å ta deg like godt ut som herremann på bildet, tast 10 000 006. Kjøp nå!